tid for en ny video. Som du kan se her, så er tittet litt lenge. Hvis du har vært med meg i en veldig lang stund, så har du sikkert sett den for lenge, lenge siden. Jeg tror det første videoen jeg hadde om dette var i 2014, som er 5 år siden. Så lenge, lenge siden. Så i dag er det tid for Glossy Box. Unbox, åpning. Ja, det er siste gang jeg hadde en Glossy Box åpning, det er i januar 2016, så det er litt over 2 år siden. Så ja, grunnen til at jeg valgte denne var fordi dette er en boks som er alle veganske, veganske ting i seg. Så da kan jeg bare begynne. Det er lenge siden jeg har hatt sånn her video nå. Nei, er det? Åja. Der. Sånn. Å nei, jeg føler du er litt langt oppe. Følte du var litt langt oppe. Jeg bare dro det litt lenger ned. Ok. Ja. Da har vi. Da åpner jeg den, så du ser boksen før. Og det er ikke noe uvanlig. Den her er den samme vanlige boksen som det pleier å være. Den pleier å være rosa og ikke sånn spesielt. Så da har vi den. Du kan høre at det er noe. Det skal være sånn 5 ting i hver greie, i hver boks. Så sånn ser det ut. Og per måned så er det 179 kroner, og så kan du få det billigere hvis du tar jo lenger og lenger til et eller annet. Men ja, da har vi denne informasjonen, og så på baksiden står det hva du får i boksen. Der står det altså, ta vare på deg selv og spre kjærlighet til omverdenen. Budskapet er like enkelt som deg selv sagt. Derfor vil du vel elske vår mai-eske med 100% veganske produkter som oppmuntrer til en vennligere skjønnhetsverden, og til at du enda nærmer mot deg selv. Du får hele 2 produkter fra den nye lanserte varemerket My Clarine, som består av herlige, vegan-friendly produkter, Well Done Nature. Gled deg til nye favoritter som ikke bare er gode, men også som gjør godt. Og så, jeg skal vente med etterpå til å lese. Jeg vil liksom være litt sånn overrasket, så da bare jeg snur denne til et fase 1. Jeg har ikke lyst til det. Jeg har lyst til å vise deg godt. Da går vi sånn. Ok. Se. Her er de 2 tingene fra My Clarins. Skal jeg bare lese om de først, kanskje. Jeg har fått en cleansing gel og en hydrating cream. Så da er det de 2 som kanskje greier å ha når jeg er på tur eller når jeg skal. Bruker de generelt, jeg tror de er sånn vanlig størrelse. Skal vi se hva som står om de her. My Clarins Refreshing Hydrating Cream. Det er jo litt langt. Bakke, sånn. Gi huden energi, beskyttelse og masse fuktighet med den herlige antikremmen WeBoost fra My Clarins. 89% av ingrediensene er fra naturen, med blant annet ekstra fra goji berry og Acerola-frø. Det står altså originalproduktet er 50 milliliter. Men den er 15, så den er ikke original. Den er mye mindre, men den er ganske bra størrelse. Da har vi My Clarins Remove Purifying Cleansing Gel. Denne er lett rensegelé som omgjør til en delikat skum på huden, og som skånsom fjerner rester av make-up og døde hudceller. Rensen består av hele 91% naturlige ingredienser. Originalproduktet er 165 kroner, og det er 125 milliliter da. Denne er i en reisestørrelse, eller tettestørrelse, men jeg synes de er veldig, synes de er ganske bra størrelse til å være. Ikke originalt altså da, så det var jo bra. Og så ser det ikke ut som de var så for dyre heller i prisen, sånn. Ikke for billig, men ikke for dyrt heller, så det er et eller annet i stedet der. Så
så har vi her, jeg tror det er en liten parfyme, tror jeg. Cologne Botanic Intense, Aqua Paradise. Jeg tror det er en parfyme, ja. Jeg har ikke snart, jeg har tre parfymer igjen. Det var jo... Nå må jeg se, er det noe om denne her da? Jo, her står det. En parfym, Le Corvin, Aqua Paradise. En parfym med en myk og fuktig blomsterduft som maler frem bilder av den første innhøstingen i rosehagen med klosteret i Mimes. Denne er altså... Originalproduktet er 365 for 50 ml. Og denne er også vegansk, ja, alle er jo det. Men denne er, skal vi se, hvor masse er du da? Det står ingenting om hvor mye du er, men ja. Det er vel ikke mye i en sånn. Så det er den, så det var interessant. Og så har vi en Dr. Botanical. Den var fin og rosa. Dr. Botanical Pomegranate Superfood Regenerating Sleeping Mask. Så gøy. Det er en ny maske. Jeg tror ikke han har så mange bruk da. Jeg tror at det var sånn cirka 5-6 bruk eller noe annet. Det spørs hvor tjukt du gjør det på. Men ja. En vegansk ansiktsmaske som virker over natten og gir fukt i dybden. Masken er rik på antioxidant og er et produkt som kombinerer vitenskap og superfood. Påføres 2-3 ganger i uken på en red hud før du legger deg. Så denne er altså originalproduktet 214 kroner for 50 ml, og denne er på 30 ml. Så det er nesten 20 ml fra å være en original. Ja, han er litt større, men han ser ut som en ganske grei størrelse. Så ja, det blir interessant å prøve den. Og den siste tingen, det ser ut som den var veldig interessant. Dette er Biotink. Bjørnatink. Jeg vet ikke, jeg kommer til å skrive alle de her titlene til alle de her. Jeg har ikke peiling hvordan man sier dette, men i hvert fall, glow serum. Vannbasert highlighter med, highlighter. Vannbasert highlighter med aprikosekstrakt. Den er pleiende og fuktiggivende på huden, som er noe som gir en perfekt glød og skimmer. Påføres på pannen, skinnbeina, nesene, beina og haken. Men denne er altså... Hvor mye er du da? Det står ingenting om hvor mye det er igjen. Men den originalprisproduktet er 145 kroner for 20 ml. Og den er Morning Dew. Så den er så veldig bra. Kanskje jeg skal prøve i en første inntrykk av mange forskjellige produkter. Så ja, det var alt som var i denne. Du får altså 5 produkter. Og nå er tema altså veganske produkter. Så da har, dette er noe som er dyrevennlig, vil jeg, av alle tingene, så da er dette en veldig bra, nå er det bare til å prøve fram, jeg tror jeg skal ta en senere video om hvordan jeg synes alle de produktene ble, sånn at du får en viss følelse på hvordan det ble da. Men jeg tror du går an å kjøpe de på selve nett på Glossybox sin side. Ja, jeg tror det, jeg er ikke sikker. Men jeg skal sjekke i det, og så skrive ned i informasjonsboksen. Men det som jeg har... jeg visste ikke at det var en løpende Glossybox-abonnent, så jeg var uheldigvis å kjøpte neste måneds boks også. Den er juni, så den får du sikkert snart. Du får sikkert den videoen i slutten av juni når jeg får den, så da er det 2 bokser nesten rett etter hverandre. Men ja, jeg tror ikke den kommer til å være så dyrevennlig, så det er liksom, ja. Men jeg håper jeg likte denne videoen, og det snakker vi snart. Jeg kommer til å linke den siste videoen jeg hadde av Glossybox oppe her, og så kan jeg linke deg den spillelisten som jeg har av alle åpne produkter, og av Glossybox og alle bokser som jeg har. For jeg har en liste av det, og der har jeg brukt over 17 stykker jeg har åpnet. Av forskjellige merker og sånt da. Ja!
Men då, det var allt. Då snackas vi nästa gång. Hej då!